Nå leser jeg og skriver vansker, så jeg sliter med å sitte i ro. Kleier fingrene og styrer om dette hele tiden. Så å få lov til å arbeide med hendene og det sånne praktiske ting, det er veldig greit. Jeg har ADHD, så det er vanskelig å sitte i ro til meg også. Jeg er veldig dårlig på skriving og lesing og sånne også. Jeg er ikke akkurat den beste eleven på skolen. Så jeg har hørt å komme hit, for det får jeg ting. Jeg er glad i å bruke kroppen til noe fysisk, i stedet for å sitte opp på en stol. Man knytter egentlig alle fagene opp imot det å være på gården. I stedet for teori, da, tar det muntlig, kan du si. Man gjør det gjennom praktisk arbeid, og man får inn matematikk, samfunnsfag, naturfag, norsk. Man kan også legge inn litt engelsk, og det uten at elevene egentlig merker det, da. Det faller litt naturlig inn. For på skolen er det alltid sånn at man ikke, hva skal jeg si, jeg har ikke alltid fått det, ikke hele tiden, men hen føler jeg at jeg får til å gjøre om, at ting går liksom litt enklere. Så det er godt å ha et mestringsfølelse om ferien ifra. Man må jo gi dem meningsfylte oppgaver, og ikke minst oppgaver som de mestrer, for det er det vi satser på, at det skal være en positiv dag, og at de skal føle at de har gjort en nyttig jobb, og det å mestre oppgavene de får. Det er kjempeviktig. Jeg gleder meg veldig til hit hver dag. Skulle ønske å være flere dager her.